I oppgave 6 her nå, så griper vi litt om og gir en litt mer sammensatt funksjon. Det da 1 over 2 minus x, og så tar vi kvadratrot. Det vi derimot vet, jo det at vi kan skrive den her som en kjerne u. Sånn, hvor u lik 2 minus x. Og videre nå så ser vi da at vi kan skrive den her som u i minus en halv. Halv fra kvadratrot og minus flaten under brekstykket. Så vi har at g lik u i minus en halv, kan vi si. La oss nå først prøve å finne den antideriverte av den ytre funksjonen g. Kall den antideriverte av den for store g. Og den vil da være lik. Og hvis vi ser på u minus en halv, så skal vi da summere 1. Så vi har minus en halv pluss 1 dele på minus en halv pluss 1. Da finner jeg den antideriverte av g med hensyn på u. Da får jeg dette blir en halv, og dette blir en halv. Så det blir 1 delt på en halv gange u opphøyd i en halvte. Det blir 2. Dette her blir 2. U opphøyd i en halvte. La oss sette inn igjen u. Så får vi 2. 2 minus x opphøyd i en halvte. La oss nå derivere og se hva vi får. Vi vet at vi får ikke akkurat dette her, men kanskje det i nærheten. Så la oss derivere g med hensyn på x. Da får vi dg da. Ikke. Ja. Da får vi den her da. Når vi da deriverer den, så får vi d du av 2 u i en halvte gange du dx, som er kjernen, sant? For her ser vi jo den ytre funksjonen til stor g. Da får vi en halv gange 2, det blir 2 gange en halv u i en halvte minus 1 gange du dx. Så setter vi inn 2 minus x, sånn. Den går mot den, og da sitter vi igjen med u i minus en halvte. 2 forsvinner, x forsvinner, men minustegnet blir med. Så vi får altså minus u minus en halvte. Som er minus 1 kvadratrot av 2 minus x, når jeg setter inn for u. Så ideen er nå at vi ser at det er minus 1 her, og så er det pluss 1 her, og ellers er de lik. Så den store g-en der, den er nesten lik den antideriverte av lille f av x. Det eneste vi trenger å gjøre er å gange g med minus 1, men det å gange et uttrykk med en konstant når vi deriverer, det har ikke noe å si, sant? Den har ikke noe å si på selve derivasjonen. Så la oss kalle f lik minus g nå da, for da ser vi at minus minus går mot pluss. Så da får vi minus, så setter vi inn for g, det er 2, 2 minus x gange en halv. Når vi nå skal regne ut integralet, så får vi 0, 1, f av x, d av x, er lik f av 1 minus f av 0, som er lik minus 2, 2 minus 1, en halvte, minus, men husk at det står minus foran der nå, så det blir pluss 2, 2 minus 0, opphøyd i en halvte. Hva får vi? 2, 2 minus 1 er gange 1 opphøyd i en halvte, pluss 2 gange 2 opphøyd i en halvte. Der får vi at dette her er 2 pluss 2 kvadratrot av 2, for halvte er kvadratrot av 2.
som da areal under grafen. Så ideen her bruk kjerneregelen, for vi ser at det en kjerne her, 2 minus x, når du har gjort det, prøv med å finne den antideriverte av den ytre funksjonen. Når du har gjort det, så se om den blir, hvor lik den blir. Og hvis det bare er forskjellig med en eller annen konstant, sånn som minus 1 her, så tar du bare f lik minus g. Da får vi den. Og husk at det minustegnet der, det jo nettopp den deriverte av kjernen. For vi vet jo det at når vi bruker kjerneregelen, så skal vi gange med den deriverte av kjernen. Så det minustallet der kommer fra den deriverte av kjernen.